Norske barn bruker internett mer enn de fleste andre barn i Europa. Det samles inn enorme mengder informasjon fra norske barns smarttelefoner. Norske barn er derfor ekstra utsatt for kommersiell utnytting av deres personlige data. Dermed stilles det svært høye krav til norske barns digitale forbrukerkompetanse og norske myndigheters reguleringsansvar. Til tross for at norske barn er på europatoppen i nettbruk, vet vi svært lite om hva slags markedsføring barna får i sine mobiler. Det er også lite kunnskap om hvordan barn forholder seg til den digitale markedsplassen. I denne studien har vi derfor undersøkt nettopp dette. SIFO har utviklet to nye metoder som studerer barnas digitale hverdag. Med screenshot-metoden ønsket vi å kartlegge markedsføringen de unge fikk på mobilene sine. Vi inviterte 14 ungdommer med hver sin mobiltelefon. Vi ba dem om å ta screenshot av det de oppfattet som markedsføring på de sosiale medierkanalene som de bruker mest. Som Facebook, Snapchat, Instagram og YouTube. Screenshotsene ble sendt til oss. Vi printet så ut alle screenshotsene. Deretter lagde vi en bildeutstilling med screenshotsene. Et rom med bilder fra jentene, og et rom med bilder fra guttene. Jentene og guttene ble invitert tilbake for å se utstillingen med markedsføringen de hadde blitt eksponert for. Ungdommene fikk ikke vite at bildene var delt etter kjønn, for vi ville undersøke om de selv la merke til dette. Med emoji-metoden ønsket vi å få ungdommens reaksjoner og meninger om markedsføringen. Ungdommene fikk utdelt et ark med emoji-klistremerker og et ark med kommentarboble-klistremerker. Symboler de kjenner godt fra sosiale medier. Ungdommene fikk i oppgave å uttrykke meningene sine om markedsføringen de hadde blitt eksponert for. De kunne også bruke emojisene for å fortelle oss om hva de synes om markedsføringen de hadde fått i sine mobiler. Og hva fant vi i studien? Jo, vi fant at markedsføringen som barn eksponeres for i sosiale medier er skreddersydd etter deres personlige data, som kjønn, alder, geolokasjon, etnisitet og deres digitale aktiviteter. Aller tydeligst er skreddersømmen på kjønn. For eksempel fant vi at det samme produktet kunne bli markedsført ulikt til gutter og jenter. Denne tannlekkingsreklamen fikk jentene. Og denne fikk guttene. Annonsen rettet mot jentene har seksualiserte elementer. Mens annonsen rettet mot guttene er mer produktorientert. Det vil si, den algoritmebaserte markedsføringen opptrer kjønnsdiskriminerende mot barnas eget ønske. Nesten 50% har fått reklame for plastisk kirurgi eller kosmetiske behandlinger. Som Botox. Barna selv ville helst slippe å få markedsføring for kosmetiske behandlinger som Botox og fillers. Hvis vi ofte får sånne reklamer, så vil jeg jo tro at vi begynner å tenke litt mer sånn. Oi, nesa mi er ikke bra nok. Den er feil. Kanskje jeg burde gjøre det. Det er dårlig gjort å skape mer kroppspress enn det egentlig trenger å være.